Hei, i dag skal vi lage spiselige julegaver. Jeg skal lage en eplechutney, og det fine med ting som dette er at det er veldig flott å gi bort. En hjemmelaget eplechutney har jo veldig god holdbarhet, og en glimrende ting å gi bort som en personlig julegave. Det består av epler, løk, sukker, vi skal ha litt salt og eddik. Utifra det så kan du komponere din egen chutney med de krydderne og smakene som du ønsker å tilsette. Eplene kutter vi i grove biter. Om du har terninger eller båter, det spiller ikke så veldig stor rolle, for det her skal jo kokes til eplene er møre. Og en chutney skal jo være god og tjukk, og det blir den jo på grunn av løken og eplene, men også er det jo ganske mye sukker i. Som er med å gi deg en fin fylde. Da har jeg alt klart her, så tilsetter jeg først løk. Vi skal ha litt salt. Tar jeg ca. 1 teskje med salt. Så har vi da de terningene av eple. Og så tilsetter vi halvparten av eddiken. Nå skal dette kokes mørt under lokk. Til eplene går i oppløsning. Til den chutneyen her så skal vi ha litt chili og ingefær. Chilien skal vi finhakke. Så på en oppskrift her så bruker jeg 1 rød chili. Det er viktig, det her er jo ikke paprika, sånn at det er viktig at vi får den skikkelig finhakka. Ellers kan det bli en sterk opplevelse. Nå skal vi finhakke ingefær. Ingefæren er veldig trevlete, så det enkleste er å bruke en spiseskje. Og så skraper du skallet av. Det er ofte mye enklere enn å bruke en skreller. Ingefæren kan du enten finhakke, sånn det her. Først i skiva, og så i fine terninger. Eller du kan bruke et drivjern hvis du ønsker det. Nå er eplene mine møre. Nå skal jeg tilsette finhakka ingefær. Og rød chili. Og nå er jo eplene møre, så nå skal jeg ta og tilsette sukker og resten av eddiken. Nå skal denne stå og koke en halvtimes tid, og på medium varme. Skal ikke fosskoke, men bare stå og putre litt, og det er for å få ut litt av væska i eplene, til du får en god og tykk marmeladekonsistens. Koketid på en chutney vil jo alltid variere litt utifra hvor moden frukta du bruker er. Og man må bruke litt sunn fornuft. Av og til tar det 20 minutter, av og til tar det en halvtime. Så her er det viktig å se og føle og kjenne når chutneyen er ferdig. Mens eplechutneyen står og koker inn, så skal vi gå gjennom de andre typene som er laget på forhånd. Her har vi en fiken chutney. Den inneholder ingefær, hvitløk og nellik, cayenne. Spicy, veldig fint til kraftige kjøttmiddager. Funker også veldig fint på et koldt bord som garnityr. Så har vi en tomat chutney som er laget med tomater og ingefær. Passer perfekt til litt deilige oster. Her har vi en gulrot og appelsinmarmelade. Den er kokt med kanel og ingefær. Passer veldig fint på koldt bord til lyst kjøtt. Vi har også laget to typer hjemmelaget gløgg. Her har vi en eplegløgg, og den er veldig god å servere varm med litt gode krydder i. Her har vi en appelsingløgg. Passer perfekt som en appetizer før julemiddagen. Da er eplechutneyen din ferdigkokt. Nå skal vi ha vannet på glass. Da er det viktig at vi har helt rene glass som er sterilisert, da kokt i kokende vann. Så enkelt kunne du lage en smakfull og hjemmelaget julegave. Nå er det bare å sette på en navnelapp og legge den i juletreet.